Yep. Sliten jeg, vet du. Ja. Nå det meg. Jeg en fisk. Ja. Alla? Nei, hva det du driver med? Jeg vet ikke hva jeg driver med. Jeg bare er rar. I alle dager, da. Hei. Nå det meg. Nei, hva det du driver med, din jævla tosk? Hva? Hva sa du? Nei, men jeg er ikke noe tosk. Det fyller vannet ditt med sjøvann. Hæ? Da fyller bøtta med sjøvann på deg. Kaster jeg på. Hei! Ikke ødelegg mobilen, da. Nei, men. Herregud, da. Hva det nå, da? Jeg maser jo ikke. Det var ikke meningen å være så negativ, da. Herregud. Ja, da kan du gå ut med deg. Au! Au! Ja, verden, da. Hei. Jeg er Tussi, ja. Nei, hva er det du vil, Tussi? Ja, men... Nå har jeg det. I hvert fall skal du... Nei, sånn var ikke morsomt. Ja, men... Jeg gjør som jeg vil. Ja, det driter. Nå kan du gå ut med deg. Ja, men... Au. Nei, jeg spiller bare Call of Duty. Ja, det er greit. Det er godt å spille det. Ja. Alla? Nei, hva er det du driver med egentlig? Jeg vet ikke. Jeg bare later meg. Nei, du... Alla? Nei, hva er det du driver med da? Da tar jeg 17. mai... Da tar jeg 17. mai sleif inn i gelettet på deg. Åh, tusen takk. Oi, 17. mai. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet verd blitt over vannet med de tusen hjem. Nei, det er ikke 17. mai helt enda, din 17. mai-film. Da er påskehus inn i munnen på deg. Fy av meg, det er ikke påske nå. Dette er slisser rundt halsen din. Au. Jeg øder ikke mobilen, nei. Hallo, kan du kutte ut den der, eller? Du skal bli med meg. Hæ? Hva er det jeg har gjort? Jeg vet ikke. Alla? Nei, hva er det du driver med? Ja, men... Ja, da tar jeg snaven. Hva er det du gjør egentlig nå, da? Jeg fjerter, jeg. Nei. Vet du hva, da skal du gjøre på det bleiet. Nei, jeg har ikke lyst til det. Jo, du skal. Nei, men... Fylleren. Typisk tappe fylleren, altså. Nei, jeg går med han der igjen. Nei. Jeg drikker bare påskebrus, jeg. Fytti katta. Jeg dør med å spy, jeg. Ja, verden, da. Hei, hei. Her er jeg. Nå kommer jeg, en tulling. Ja, her kommer det en tulling igjen, da. Hva er det du driver med? Hallo! Hører du meg, eller? Hallo! Hei! Jeg ser jo ingenting.
Au. Når du spenner ben på deg, så detter du inn. Åh! Oh! Au. Jeg er spøkelse. Det var meg, det. Ja, meg, det nå. Alla? Ja, da sa jeg... Da sa jeg... Da sa jeg vaskefiler inn i munnen på deg. Tø! Æsj! Fy! Nei! Det var det merkelig. Au! Jeg er her, jeg. Jeg drømte meg borte. Ja, da... Jeg tar drill i rommet på deg. Au! Fy av meg. Du kverker meg, jo. Ja, da... Det tar jeg skålen i rommet på deg. Åh! Da la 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 la. Tja. Hæ? Ja, nei. Super Mario! Ja, jeg er Super Mario. Og jeg liker å danse, jeg liker å tulle, jeg liker å drikke cola. La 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 la. Nei. Hei! Hva er du for en type? Jeg spiller litt Crash Bandicoot, men så spiller jeg Super Mario. Super Mario, ja! Skal vi danse? Nei, jeg har ikke lyst til å danse med deg, din... Cola-bæsj. Hæ? Hva har du kalt meg? Åja. Jeg er Super Mario. Skal jeg synge en sang, ja? Ja. La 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 la. Du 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 du. Hæ? Hva? Hva er det nå, da? Jeg vet ikke. Det er bare han der typen der. Åja. Da synger jeg videre, jeg da. Da ser jeg. La la la. Hva er det? Det er som noe bøkke på meg hele tiden. Rrrr! Ja, jeg er pengesukker svære, og spiser hele dagen, alala. Jeg har skarpe tenner, da spiser jeg det opp. Nei! Nei! Fylde Jens, nei men, au! Da tar jeg øl innebøy på deg. Æsj, vi drikker ikke øl, nei men. Da tar jeg high-check ned i munnen. High-check, det da. Åh, det var godt da, det. Hva er det du skal finne på for noe? Jeg tror jeg ser det til noe. Du må lete litt her bort, da. Hæ? Ok, da bare fortsetter jeg. Ja.
Jeg bringer tjukke kjære, jeg spiser hele dagen, jeg er så god i godteri, og da, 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 da. Ja. Ja, men, hva er det nå da? Nei, men. Jeg spiser også. Nei. Æsj. Jeg har penger, tjukke kjære. Hva er det for nå da? Men sånn, de vil plage meg hele tiden. Når jeg prøver å synge her, så kommer noen og plager meg litt, ja. Ja, da er det bare tullet, bare slutt.